Velkommen til Arctic Race of Norway-podcasten. Dette her er tre episoder som vi skal spille inn for å mimre litt og se litt på betydningen av Arctic Race, som jo er mer enn et sykkelritt. Mm. Og ikke minst også snakke litt om veien videre, men prøve å få med oss alle de gode historiene og flotte øyeblikkene som er skapt her siden første utgaven i 2013. Med alle sykkelrytterne og tilskuerne og samarbeidspartnerne og alt mulig rart. Og Knut Erik, du er jo rittdirektør, så du kan jo introdusere deg litt for det. Det kan du få lov til. Ja, hva ønsker du å si selv om... Nei, altså, jeg vil jo si selv at det har vært utrolig artig å få lov til å være med på å bygge et arrangement fra starten av med egentlig hele folket, befolkningen i Nord-Norge og næringslivet og ja, alt med. Og det er utrolig artig å kunne få lov til å lede sykkelrittet som i år skal da gjennomføre sin 8. utgave. Så det blir spennende. Det er jo spesielle tider, og derfor så er det litt ålreit å drodle litt om hva som har vært og hva som kommer, og i det hele tatt. Fordi Arctic Race of Norway, det består jo også, på tross av COVID-19, hvor det blir utfordret som alt annet i samfunnet. Tor Husa, vi har med oss deg på link. Hvor i verden er du her nå? Du er en verdensborger. Nei, nå sitter jeg i karantene i Grimstad faktisk, altså innreisekarantene, så nå er jeg bare inne i kallet husets fire vegger og må forholde meg til det. Så planen var jo å håpe å ta turen til Harstad og sitte i det flotte studio med dere to, flotte menneskene, men det, sånn er noe livet nå at det ikke er så enkelt, så tar vi det over link. Verden er jo litt, blitt litt komplisert, Knut Erik. Ja. Det var jo ikke bare det som skjedde i fjor når COVID-19 slo ned i ansiktet på hele verdensbefolkningen. Hva er status nå? Ja, nei, status nå, det er jo som du sier at når det skjedde det som skjedde, så er det noe som vi alle sammen må forholde oss til. Og alle må ta del i og passe på sånn at vi alle sammen kan komme godt tilbake igjen. Sånn at for oss som planlegger et sykkelritt så langt nord, så er det sånn at vi har også utrolig stor logistikk. Mye av det som skal bringes hit finnes ikke i Nord-Norge. Vi tar det fra sør i Norge, eller vi tar det fra utlandet. Vi har ryttere og team som ikke kommer med sine egne biler. De blir jo fløggen oppover med fly, og vi må skaffe absolutt alt til dem. Så våre deadliner i forhold til Katti, både biler skal settes i produksjon, for det er jo partneren vår, Hyundai, som leverer dem, og de er nye når de kommer oppover hit. Så det er et ganske sånn stort apparat. Og i fjor så husker jeg var utrolig vanskelig, Katti, skal man si at det ikke blir et sykkelritt. Og vi sa jo også veldig da at Arctic Race er jo ikke bare et sykkelritt, som du var inne på. Arctic Race er jo mye mer enn bare et sykkelritt. Så at en kombinasjon med at man kan gjennomføre det profesjonelle, men ikke ha folkefesten. Det må misse folkefesten, det som også er egentlig en av kjennetegnene til Arctic Race, vil ikke bli liksom, du følte ikke det var liksom fullverdig. Men nå når vi står ett år senere, etter at pandemien traff oss alle, så håper vi veldig for sykkelrittet sin del at vi kan gjennomføre det uansett. Og så må vi forholde oss til at kanskje ikke vi får like mye publikum på start- og målområdene, men jeg er ganske sikker på langs vei og i bygde så vil det skinne, og folk vil være med på å løfte fram både syklister og andre. Så for oss så er jo den kritiske faktoren, det er jo det som har med innreisekarantene. Sånn som Thor er nå, han kunne ikke komme til Harstad på grunn av at han kommer fra utlandet og må ha den karantene. Og vi vet at ingen sykkellag vil komme til en destinasjon eller til et land best at de må sette 7 dager eller 10 dager i karantene. Da er det jo å sykle andre sykler litt rundt omkring i verden, så det blir veldig vanskelig. Så når vi får klarhet i det som går på karantene, og om vi får vaksinepass som da man jobber med i Europa, så vil jeg fortelle om hvor vi vil ende igjen i august. Men hvis du spør meg direkte, så sier jeg bare, gjør klart til sykkelfest, puss alt det man har, og være med på både folkefesten og ikke minst de vakre TV-bildene som vi skal sende ifra Norge i august i år. Vi kommer litt tilbake, tenker jeg, i de neste episodene om planene for 2021, om løypa og så videre. Men hva tenker du, rittet, hvilken betydning har rittet fått for landsdelen?
For det er jo blitt et nordnorsk sykkelløp. Det har skapt mye entusiasme her oppe, stolthet også. Og det har jo vært gått litt sånn politikk i det også. Jeg husker jo første utgaven i 2013, så husker jeg Trond Giske var oppe i Bodø, og han fikk litt kjeft faktisk, kanskje ufortjent også. Men jeg skjønner jo at det på en måte det er viktig for landsdelen, dette her at det ble koblet på ASO, arrangøren av Tour de France, at det var noe som virkelig kunne vise fram det beste fra Nord-Norge i et såpass bredt publikum internasjonalt, da, for sykkel er jo til å si at en svær idrett som sendes ut til hele verden. Mm. Hva tenker du det betyr for landsdelen? Nei, altså, det er som at vi kan snakke mye om Arctic Race og Arctic Race betydning, men Arctic Race er ikke en eller noen som har jobbet der fram. Det er en hel landsdel. Mm. Og en av de viktigste kriteriene til å kanskje ha lyktes med det, det er jo at det skulle ikke være en arena. Arenaen var hele Nord-Norge. Det var både by og bygd. Alle skulle være like viktige. Og da kanskje være enige om at vi kan få et internasjonalt idrettsarrangement i Nord-Norge som skal kringkastes i hele verden, var en viktig sak. Og det skal vi også prate litt mer om, at sykkelsporten og sykkelsportens betydning internasjonalt er kanskje noe annet også enn hva mange andre idretter, for det er andre idretter som gjerne kanskje er større enn hva sykkel igjen. Mm. Men den betydningen om at vi forflytter oss og alle kunne ta del i det hvert eneste år, har vært en driver. Og bare for å ta den linken ifra der vi er nå, så er det jo også sånn at vi jobber jo nå med å få et alpin-VM til Norge. Vi har ikke hatt et alpin-VM i Norge siden 1952, når det var slått sammen med OL i Oslo. Norge har prøvd å søke... Norefjell? Ja, det er korrekt. Og det er mange ting rundt det, så det handler om å videreføre og kunne også skape nye øyeblikk i Nord-Norge. Men så snakker du egentlig om ganske mange faktorer. Mm. Gikk litt bredt, jeg gjorde det. Du gikk veldig bredt, men, ja. Men jeg må også si at ja... Og det er jo en kjempejobb for deg å lande det, da. Du nevnte, ja, og jeg synes det er litt artig å se tilbake, for av og til så glemmer man jo litt. Men du nevnte Trond Giske, for et eksempel. Fikk ufortjent kjeft, men han fikk jo kjeft på grunn av at det var jo landsdelen selv, når ikke staten gikk inn med de kronene vi måtte ha for den markedsføringen som man skulle gjøre gjennom arrangementet, så gjorde jo fylkeskommunene det selv. Ja. Så det var jo fylkeskommunene som gikk inn og gjorde det. Men det var jo noen i regjeringen som da satt, som hadde trua på det. Og Trond Giske var jo en som hadde trua på det, og gjorde nok en jobb inn mot sine partikollegaer da i fylkene til å kunne være med og bidra. Så derfor så kan man si at man fikk ufortjent kjeft. Men var det litt sårt? For ble oppfattet som litt sårt her oppe i befolkningen i Nord-Norge, at man ikke fikk mer støtte på myndighetsnivå eller fra det offentlige Norge? Ja, jeg tror ikke at det kan jo være at det blir oppfattet sånn, men vi må jo også si det at hvis at vi skal da si hvordan ting blir oppfattet, så kan man ta inn den tredje pilaren i det hele, og det er jo ASO som du blant annet nevnte om, og ASO er jo da eieren og driveren av Tour de France, som egentlig har vært en utrolig viktig faktor for oss, for at vi skal kunne gjennomføre arrangementet med å komme med alt det de har av infrastruktur som har sykket litt over hele verden, og vi også kommer litt tilbake igjen til. Men de var også en faktor, og jeg husker lederartikkelen til Jan Eirik i Avisa Nordland, når vi startet i Bodø i 2013, så skrev han ganske mye ting om hvor godt det har vært jobbet fra Nord-Norge for å kunne få dette arrangementet til. Og han siterte jo da at det kan se ut som at vi har bedre venner i Paris enn i Oslo. Mm. Og det kan man jo løfte mange veier. Men så må vi jo også si det at Erna Solberg med sin regjering, gjennom de tre årene som har gått, så var det jo at i 2016 så var det jo første gang at et idrettsarrangement i Norge kom på statsbudsjettet, men ikke gjennom kultur, men gjennom næring. Mm. Med at man da kjøpte markedsføring gjennom et arrangement og gjennom det distribusjonsnettverket som vi hadde. Så at man kan jo si at regjeringen har jo sett på at Nord-Norge har jobbet godt sammen. Når Nord-Norge jobber godt sammen, så skal vi jo være med på å ta del i det som det ikke bare betyr for Nord-Norge, men for hele landet. Og distribusjonsnettverket, det kommer gjennom ASO, ikke sant? Gjennom Tour de France-arrangøren. Det er det som er, og det er jo derfor at vi ser TV-bilder til 190 land. Det er 146 som sender live, og vi ser at interessen av TV-bildene fra Arctic Race
er ettersport. Og jeg tror ikke det bare handler om syklisterne også. Jeg tror det handler litt om naturen, engasjement i folket, det ønsket om å vise fram en landsdel, et land, gjennom sykkel. Og det ser jeg også at er en viktig faktor i forhold til det som har med Arctic Race å gjøre. Og ikke minst også at du kan vinne tøffe premier som 500 kilo laks. Det er mange ting som skjer. Så jeg vil si det at jobben som Nord-Norge gjorde i starten er uvurderlig i forhold til hvor vi står i dag. Mm. Sånn at det med at man begynte å gjøre det selv, det har bare gjort oss sterkere. Det at man sier at det var ikke galt, kanskje det var rett i den tiden å si at vi vet ikke helt hva dere sier at det vil bli. For vi visste jo ikke heller. Og jeg husker jo at vi hadde Statoil og jobbet med Statoil og skulle ha Statoil med i arrangementet. Så Helge Lund sa vel det at når vi da skulle inngå avtalen, at hvis dette arrangementet blir litt av det dere sier at det skulle bli, for det skulle jo bli Tour de France, ja, ja. Så det skulle jo bli alt, så tror jeg at vi kommer til å se store verdier med å bli en partner til dette arrangementet. Så, ja. Tor, du har jo vært på en måte engasjert i sykkelløp lenge. Du vant jo første utgaven. Vi skal komme litt tilbake til omimring og se på 2013-utgaven, men hva er det som gjør Arctic Race of Norway så spesielt? Nei, jeg tenkte jeg skulle på en måte smekke inn noen ord når Knut Erik holdt på, men han snakket så fort, så jeg kom ikke til. Men når jeg satt og hørte på det, og på en måte så setter jeg meg liksom tilbake og mimrer litt selv, og så er det klart, en så er det jo det at det sto en kreativ og offensiv og uredd gjeng bak det, men jeg vil si at det som har gjort Arctic Race unikt, det er jo det at Nord-Norge tok tak i den muligheten de fikk. Og skal jeg si, de tre landsdelene, når det var tre landsdeler, så på en måte skjønte de at her kommer noe stort og unikt til landsdelen vår, så det her må vi ta tak i sammen. Om det er for alt for tilskudd langs veien og helt opp til det politiske, men på en måte den entusiasmen og litt sånn positive galskapen en har sett langs løypa, det er det som har skapt og blitt et litt sånn, blitt, eller veldig unikt i sykkelsammenheng. Det får rytterne med seg, det får sponsorene til laget med seg, det får laget med seg, det får tilskuende altså ut i hele verden med seg. Derfor har Arctic Race klart å blitt det unike. Og så på en måte er det jo en ting vi sitter på, vi som nordmenn, og spesielt i Nord-Norge, det er jo en vanvittig storflott og fantastisk natur. Så når du får tilskuende, den galskapen, entusiasmen sammen med den naturen, da skaper du noe stort, og da har du skapt Arctic Race of Norway. Mm. Du sa det jo, Knut-Erik, dette her, å kjøpe distribusjon og reklame for Norge, for det er jo Norge vi snakker om her, en landsdel med ekstremt mye flott natur, som har appell blant turister. Det er jo godt besøkt også blant turister, men dette som Tor er inne på er galskapen, engasjementet. Altså, hver eneste person ute i løypa som skaper store, eller skaper TV-øyeblikk, det er jo sånn som TV-kanalene plutselig klipper inn og viser på sportssendingen sin rundt omkring. Ja. Så det er faktisk ganske viktig bidrag. Ja, det er det. Og jeg må bare si, jeg husker tilbake igjen i 2014, da var det en sånn konkurranse i Finnmark, hvem som da hadde den beste stand da, men den beste aktiviteten langs løypa. Og da var det en familie som hadde da klept ut en TV-skjerm. Altså det var bare ruta, altså ramma. Det var ingenting. Og så de sette med et stort bord i veigrøfta. Så de satt bakom det og ventet til at syklisterne skulle passere til at de kom inn i TV-skjermen og gikk ut igjen og fortsette på løypa. Og da sto det 20 internasjonale fotografer og ventet på at denne familien skulle få liksom sitt TV-øyeblikk. TV-øyeblikk ifra veigrøfta og bli premiert. Så det skjer utrolig mye, og det engasjementet, det tror jeg er utrolig viktig. Og det er også at, som også blir sagt, det er at vi i Nord ønsker jo å invitere inn. Så når det kommer journalister eller andre, så ønsker vi at de skal smake på kaffen vår. Vi har verdens beste vaffelkake. Ja. Vi har kanskje verdens beste det vi har oppe i koppene i forskjellige typer varianter. Så vi ønsker jo å dele og la dem smake. Og det tror jeg de setter veldig pris på. Ja. Og blir invitert inn. Så det tror jeg også er en av ingrediensene til at man har en følelse med at Arctic Race er
litt annerledes. Tor, du har blitt veldig glad i landsdelen selv. Og det har på en måte kommet fra Arctic Race, hvis ikke jeg fullstendig misforstått, men veldig mye av din kunnskap, kjennskap, erfaring med Nord-Norge har jo kommet gjennom sykkelløpet. Men hvordan var det da i 2020 å ikke være til stede her? Det var en sånn tomhet. Det har blitt en tradisjon og blitt en greie de siste årene å komme til Nord-Norge og være med på Arctic Race tidlig i august. Så det er klart, det var noe som manglet i fjor. For det at når jeg er der oppe, en ting er på en måte at nå sitter egentlig sjefen min på siden der, Mats, men jeg er liksom på jobb. Ja. Men hvert minutt når jeg er oppe i Arctic Race, det er en opplevelse og det er en litt sånn åpenhet blant de lokale, som Knut Erik satt akkurat nå og sa om det var kaffekoppen eller hva det er for noe. Det er liksom bare, folk er dønn ærlige, de heier på arrangementet, og de er positive til alt, men på en måte, en gang så måtte jeg, Knut Erik plutselig synge på en eller annen sånn setting, og så kommer jeg ned fra scenen, og så kommer den nordlending, fy faen, du er dårlig til å synge. Dønn ærlig, jeg vet jo ikke hva det er, men liksom, han bare sa det riktig trynet meg. Det var det ekte som en har der oppe, det synes jeg er gøy, så det savnet jeg i fjor, så jeg får virkelig håpe at 2021 blir et tilnærmet et vanlig år, og at vi også ser tilskuere og alle de kreativitetene vi ser langs veibanen. Før vi skal se på 2013-utgaven, første utgaven, hvordan, Knut Erik, hvordan var det å ikke få arrangert i 2020? Når på en måte tok dere den beslutningen, eller når skjønte at det blir ikke noe av? Vi tok den beslutningen i fjor i mai 2020, og det var, vi skjønte at det kom ikke til å lette på noen, for det vi hadde et håp, men når vi så alt som skulle drages i gang, og så en annen viktig faktor, det er jo også at vi har jo samarbeid med ASO, som også gjennomfører Tour de France. Tour de France gikk jo ikke til avtalt tid. De måtte jo også skyve på det, og det var jo da starten på september som ble Tour de France i fjor. Og da skjønte vi at det ville være vanskelig både med ryttere og med lag og det som var rundt det. Så det var da vi måtte bestemme oss. Og det kommer sikkert til å bli litt riktig i år. Nå håper vi jo at det kommer til å åpne seg, som at vi kan få den beskjeden om at det ser lyst ut for august. Men allikevel, jeg tror vi også har respekt for at hvis det skjer ting, så skjer det ting. Og vi er en del av et større samfunn da, så vi må være med på å ta forholdsregler, uansett hva det måtte bli. Men vi håper som to skjer, at vi kan gjennomføre det nesten likt. Du har jo alle sykkelløp som virkelig har fått en plass i historien, har jo hatt sine glipper på grunn av kriger, hva det måtte være. Dette er første gang i sykkelhistorien at det er pandemier som setter en stoppe for rittene, så sånn sett så er Arctic Race et av mange ritt som har fått lide på grunn av det. Men 2013-utgaven, det var en veldig spesiell utgave. For det første var det historiens første Arctic Race of Norway. Og hvordan var den første, altså hvordan var det for deg som arrangør, Knut Erik, å liksom komme til denne dagen hvor det var første etappen, eller lagpresentasjonen i Bodø, alle lagene hadde kommet der, det var liksom dagen før den store dagen, hvordan opplevde du det som på en måte hadde kjempet sammen med andre selvfølgelig også, men dere hadde virkelig gått helhjertet innenfor dette her, med stor entusiasme, fått med dere masse støttespillere. Hvordan var den dagen for deg, den første, eller de to dagene da, med lagpresentasjonen, første etappe i Bodø? Altså, vi hadde jo bygd opp et nivå på hva det skulle være for noe, så vi ikke ante om vi kom til å være inn rekkevidde på i hele og det store. Vi hadde jo kort tid fra i mars til i august med å forberede oss til å ha finansiering på plass, og så til å kunne gjennomføre. Så det var jo en kort forberedelsestid, og vi var jo veldig spent. Og jeg husker jo at lagene snakk, og det kan sikkert Tor også si noe om etter hvert, men det at teampresentasjon, ja, kommer vel et par stykker. Så var det jo 7, 8, 9, jeg vet ikke hvor mange tusen mennesker det var på det kvartalet i Bodø, utenfor glasshuset. Det var fullt over folk og applauderte rytterne som bare lurte på hvor er det vi er kommet her nå. Altså, det var liksom en glede på det. Og da lurte du på,
hvordan vil dagen bli? Første etappe starte i Bodø. Og du var utrolig spent. Mm. Utrolig spent på hvor det ville gå. Var alt sammen forberedt rett? Var alt på plass? Ville TV-produksjonen virke? Og min rolle liksom er over de andre som gjør alle de forskjellige rollene. Så, og den usikkerheten der, den var helt spesiell. Men jeg husker at han Jan Le Monnier, som da er direktør til ASO, han var her oppe. Og han kjørte ut før rittet, og det startet. Og jeg fikk et bilde fra ham. Folk hadde fått fri fra jobb i Bodø. De sto med veien. Det var som å se Tour de France-åpninga med flagg og overganger. Det var. Og det bildet som kom fra Jan, så sto det, Knut Erik, det første året, det første etappet, og det er nesten Tour de France-stemning. Ja. Han sa ikke at det var Tour de France, han sa det er nesten Tour de France-stemning. Ja, ja. Og da kjente jeg en glede. Og så snakket jeg med reporteren i TV2 etterpå. Jeg husker ikke etterpå hva jeg hadde sagt til reporteren, for det var så mange ting i hodet. Og så, bare for å avslutte, så ble det en folkefest hele veien. Og jeg husker veldig godt, når vi var på Sortland, hvor starten på siste etappe skulle være, og vi skulle ta Harstad. Og siden man holdt til i Harstad og bor i Harstad, så tenkte jeg at, å herregud, nå håper jeg ikke Harstad at vi dummer oss ut, at det ikke kommer noen å følge med, og at det er ingen som er til stede. Ja. En redsel for at, ok, nå har det vært så bra, hva vil skje i Harstad? Mm. Og det som skjedde i Harstad, det kan jeg dessverre ikke beskrive. Altså, rake ord. Du har ikke ord. Det var en journalist som prøvde å finne noen som hadde en dårlig opplevelse. Ja. Og det kom jo en kar gående sted over Storgata med sekk på ryggen, og det norske flagget det hang i asfalten, okay, nedover Storgata her i Harstad, og journalisten tenkte, endelig. Det var litt negativ. Ja. Han har hatt en litt dårlig opplevelse. Mm. Og journalisten tenkte, ja, det er en fin dag, hvordan har din opplevelse vært? Ser litt deppa ut. Ja. Kom ansiktet opp, og så han inn på journalisten, og sa, dette, altså 17. mai kan ikke sammenligne, 17. mai kommer aldri til å bli det samme etter dette. Så han var liksom, han lurte på hva liksom det neste skulle være i forhold til det som hadde med 17. mai. Og jeg husker det var jo NM i skøyter på Harstad stadion, samlet vel 20 000 mennesker. Og det var litt eldre folk som lurte på, er det mer folk enn hva det var på NM på 60-tallet i Harstad? Mm. Og jeg tror at det var det. Det var et folkeliv. Og det var det fra i Bodø, gjennom Lofoten, Vesterålen, og trent opp i Harstad. Mm. Hvordan opplevde du den der første utgaven? Altså, hvordan opplevde du den lagpresentasjonen i Bodø du hadde med de utenlandske lagkammeratene, møtte alle disse utenlandske kollegaene som var der, som du da hadde vært sammen med i andre storritt, som du har møtt i år etter år. Hva sa de når de kom opp dit? De var jo i ekstase. Det er klart noen av rytterne, jeg husker vi kom til Bodø, og så skulle vi ut og sykle på denne onsdagen, og dagen før rittet startet. Ah, nå er vi i august, og de måtte ta på seg litt sånn handsker og skotrekk og lange bein igjen. Ah, det var litt sånn negativt. Så husker vi sykle, ja, for dagen ut, og før så var det kaldt og dårlig vær og regn. Det husker jeg, for da traff jeg noen av franske gutta, og da sa de liksom, ja, nå er vi her. Nå, dette er det som venter oss. Men så snudde det jo. Ja, ja, og så husker jeg bare, vi syklet ut over golfbanen for de som er kjente i Bodø, og så med BMC Racing Team-laget mitt, og så kommer det en elgokse hoppende 5 meter foran altså laget vårt. Altså, vi måtte jo bremse, og han, sjefen i bilen, han bare hopper ut av bilen og lurer på, «What is this?» Jeg sier, «Cow!» På en måte, da fikk jeg oppleve den store elgoksen. Jeg har nesten ikke opplevd det selv, og på en måte fikk jeg, tok jeg dem med på det, og så kom vi til lagpresentasjonen, så husker jeg bare at sola bare sånn, i det alle lager kom, så bare kom sola, så ble det den magiske stemningen. Og den, jeg husker bare den stoltheten jeg hadde når alle de møtte opp for å ta imot rytterne. Da tenkte jeg, yes, deilig når jeg i Norge tok med rytterne hit. Og liksom, det gjorde meg skikkelig stolt. Og det satt jo litt sånn standard på det nå Knut Erik forklarte, at det her var tatt imot av alle, og det her skulle vi støtte opp om. Og jeg tror alle syntes det var gøy at et sånt stort arrangement kom til landsdelen og startet i Bodø. Så det var, jeg har så mange gode minner fra alle de årene, og spesielt fra første året. Da. Det er litt spesielt, men man ikke vet hva en kommer til, og så bare leverer det på alle områder. Vi kan jo se litt bilder her, hvis producer setter på litt bilder, men
Tor, for deg så ble det jo veldig, et veldig spesielt ritt. En, det var det første Arctic Race of Norway, historiens første. Endelig kom det på beina. Vi kommer tilbake til den historien, liksom det som veldig mange har sagt, nei, dette er galskap, det kommer ikke til å gå. Men det ble mye større enn det vi trodde. Og så vant du i tillegg, Tor. Du vant den første utgaven. Det var altså fire etapper. Det var Kenny van Hummel som vant to av de, og så var det du som vant de to siste. Men du var jo da i BMC, du var på tampen av karriera. Jeg tror ikke det var noen sånn lett match å vinne det sykkelløpet. Jeg tror det betød ganske mye for deg å vinne det, i og med at du var på norsk jord. Det var den første utgaven. Du hadde på en måte du hadde blitt engasjert i rittet. Fortell litt om din opplevelse av det rent sportslige der. Ja, det er klart, når du sykler på hjemmebane, så er det litt sånn, du kommer til Norge som proff med laget ditt og regnet som kanskje den beste sykkelisten i Norge, så du har liksom alt å tape da. Du tenker at alle forventer da, da skal du i hvert fall klare å vinne. Så jeg satt jo et enormt press på meg selv og ville prestere, så er det jo litt sånn inn i den her bobla liksom. Jeg kommer dit bare for å vinne, og så når det var over så tenkte jeg at nå skal jeg dra videre igjen. Så jeg var jo ekstremt nervøs og tenkte at det her bare må jeg få til, men på en måte litt som jeg sa, boble og så klarer du å vinne. Så, men det jeg har funnet ut av, det er jo det at det, kanskje den seieren, den har betydd mye mer for meg i ettertid, nå som jeg er ambassadør for Arctic Race, og på en måte ja, den betydningen det har fått, det har gitt meg vanvittig mye i ettertid, så jeg er kanskje mer stolt av det nå enn jeg var når jeg kom i mål i Harstad på siste etappen, og klarte å vinne siste etappen, og da vant sammenlagt med noen få sekunder. Vi sitter nå og ser på bilder her, Knut Eirik, som Ketil-produseren har lagt på. Det fantastiske folkelivet, det fine været, blå himmel, den fantastiske naturen, mennesker som står ute med norske flagg, action, liv, Tor Hustad i norsk mestertrøye, som vinker, laget som må jobbe. Jeg sa litt feil i stad, jeg sa det var Kenny van Hummel og Tor Husen som vant alle etappene, det var selvfølgelig feil, for det var jo fire etapper. Kenny van Hummel vant første, Tor vant andre, og så vant tyskeren Niklas Arndt, som da vant tredje etappen til Stokmarknes, før da Tor Husen tok den avgjørende seieren i Harstad, i denne bakkespurten, tung etappe, inn i gatene der, og det var jo da sekundstid, så Tor måtte vinne denne etappen. Så du hadde press på deg, Tor? Ja, jeg hadde press på meg. Så jeg var jo ekstremt nervøs før den siste dagen. Men det var litt som Knut Erik sa, når en som idrettsutøver, så er han jo inn i bobla og tenker kun arbeidsoppgaver, men han kom inn i Harstad og det folkehavet, på en måte det brølet som møtte meg. Jeg tror det er det nærmeste en syklist kan komme av, følelsen av å kalle sykle på en stadion, altså som fotballspillere må ha det. Det er klart at jeg klarte å hente ut ekstra mye krefter når jeg så det. Jeg tenkte, her må jeg bare levere. Jeg følte liksom at alle dyttet meg bare opp bakken. Og det er jo det som er så unikt med Arctic Race. Jeg har bare noen minner som jeg bare må ta, for jeg så de nå på bildene som vi syklet den etappen ut i Lofoten. Da et av de beste minnene jeg har, da sykler vi da langs en sånn fjord, så sitter da en gammel dame ute igjen og har rodd ut i en sånn pram. Du ser at huset hos er liksom opp til venstre, så går hovedveien forbi, og så har du en liten sånn båtnaus. Så hadde hun rodd ut med den prammen, satt med en sånn ja, fiskehatt og alt, og regnefrakter, og sitter med en torsk i hånda. Jeg tenkte bare, for et engasjement, det var hos måte på en måte vise at vi kom. Men, ja, så autentisk da. Liksom, jeg har fortalt denne her, en historien som et av mine beste minner da, men plutselig forfjor så kommer hun her dama bort til meg, og så sier hun, Tor, denne hun gamle dame som satt ute i den pammen, det var med det, sa hun, så var hun sømme på min alder.
Og så så jeg noen lagkamerater med som velter, og det er klart når du er syklist og tryner, og du slår deg, ryker i bakken, så kom han tilbake etter hvilket mål i Svolvær, så var han helt entusiast. Men jeg trynte. Da landet jeg liksom sykkelen i havet, og sykkelskolen, han endte opp halvveis ut i sjøen da. Men liksom da, vi sykler liksom så inn i naturen, at han velter og detter i sjøen, så det synes han faktisk var en opplevelse. Så det er klart, det er sånne ting som har gjort at jeg synes det har vært unikt, og rytterne som kommer fra hele verden synes det er en spesiell opplevelse. Og jeg må bare også, Mats, til det som Thor egentlig også sier. Jeg vet jo, Thor, du snakket veldig mye om den siste etappen når du vann, men det gikk veldig fort på den etappen ifra start, og det var ingen som gikk i brudd. Og det var jo også en spesiell årsak. Husker du den årsaken? Ja, det var jo, det er jo noe annet. Så da var det jo en kommune, Kjemsund kommune, var ikke det? Ja. Som hadde gitt en spesiell pris, var det en innlagt spurt. Den som vant den spurten skulle få en hyttetomt av kommunen. Så da var det jo, jeg har jo nesten aldri syklet, for alle skulle ha den der innlagte spurten da. Og den var det en belgier som vant, så jeg vant jo ikke den, for det var ikke det som på en måte var hovedfokuset mitt. Jeg måtte jo vinne i mål i Harstad, så jeg brukte kreftene der. Det var litt dumt da, Tor, at du ikke fikk den tomta. Du er jo glad i eiendom. Ja, men nå kommer liksom... Rosin i pølsa kommer nå. Rosin i pølsa. Mats, du må være litt tålmodig. Du er litt utålmodig nå. Ja, så da går det et par uker, så får jeg en e-post av noen fra en kjempetrivelig familie fra Kjellsund, fra øya der ute. Ja, Kjelløya. Kjelløya, sorry, ja. Og så sier de det at Thor, jeg må bare si at Arctic Race for et arrangement, det var fantastisk. Vi synes det var veldig synd at det ikke er du som vant den hyttetomta. Men selvfølgelig trivelig at det var en fra Belgia. Men Kalles, vi ønsker at du som skulle vinne, så vi gir deg herved en hyttetomt ute på Kjelløya. Så da fikk jeg en hyttetomt, Mats. Ja, det visste jo ikke jeg. Det er jo så fantastisk. Så bra, det fortjente du, Thor. Så jeg sa at du hadde fokus på sammendraget, så det var litt dumt, men jeg bare tenkte det var litt sånn dumt, denne avveiningen mellom å satse sammendrag og ta disse innlagte spurtene. Det er alltid et dilemma i sykkelsporten, og da når det var en hyttetomt, det som stod for spilt, så tenker jeg at normalt sett så ville du ha prioritert den, men da hadde kanskje sammendraget røket i og med at det var såpass tett i toppen der, og det gikk såpass fort inni i Harstad. Men det ble et fantastisk sykkelløp, og jeg husker jo Gino van Odenhove, som var sportsdirektør i Joker, som det het den gang. Da var det beste norske sykkellaget. Han sa jo at det var en utfordring i bilkøen, i servicekøen, altså direktøren som kjører bak sykkelfeltet, fordi at de drev og tok bilder hele tiden, og fordi at de kikket på omgivelsene og fjellene og ørner og hva det måtte være, ikke sant? Så de holdt jo på å kjøre rumpa på hverandre hele tiden, for det er jo på en måte, du må jo være konsentrert nok som det er i et sykkelløp når du sitter bak i bilkøen der, men når du i tillegg skal få med deg alle disse vakre omgivelsene, så var det en utfordring, sa han da, at sportsdirektøren hadde uttrykt at det var liksom veldig spesielt. Så det var en, ja, den første utgaven 2013 må vel ha vært en terningkast 6. Ja, det gikk over all forventning, og det som du snakket om det som skjedde langs løypa, det var jo en ting i kulissa, men det folk gjorde også, og jeg bare en liten sånn historie, jeg vet at det var noen som plutselig sto med sånn fantastisk dress på seg, to damer, det kalles jo bunad, Nordlands bunad, og det synes jeg sto på en sånn stein når han passerte. Dette har jeg kun hørt, jeg vet ikke om det er sant en gang. Men, en legende altså. Ja, det er litt sånn, men når de nærmer seg, så tok de en damen og så løftet de opp. Og det var vist ingenting, så det var full kaos da. Og... Fikk du med deg det, Tor? Disse damene som løftet skjørtet? Det får jo ja, normalt syklister med seg. Jeg fikk med meg noen damer, men jeg prøvde å holde øya på veien, vet du, Mats. Selvfølgelig, du er toppidrettsmann. Jeg glemte det, men det var gøy. Og når det gjelder Harstad og livet der, nå er vi jo Harstad, og jeg synes det er litt morsomt, Tor. Du har jo fått din egen bar i Harstad, Tors bar, med Cervelo, sykkel og greier og trøyer og hva er historien bak at du ga en sykkel til den barn? Nei, det er jo Knut Eirik da, han er jo ikke han er ikke redd for å spørre frem på. Nei, men
det er jo et miljø her i Harstad, og så var det vel en, når vi på en måte hadde lansering eller åpning av denne baren da, så var det en lokaljournalist som spurte meg, Tor, hvorfor har du Tors bar, og jeg tror VM-medaljen min henger der og greier. Mm. Så liksom, hvorfor her? Fra Australia. Ja, fra Australia. Så hvorfor her i Harstad, ikke Grimstad? Så bare svarte jeg liksom, nei, de spurte først. Ja. Og du, jeg må jo også bare si at når man spurte Tor om det, om det var mulig å få det til, så er jo Tor som alltid kjempepositiv og fant gamle trøyer som både fra Tour de France og de grønne som han poengtrøyen som han vann i Tour de France og noen andre trøyer som han hadde på seg og har syklet. Og når jeg da spurte han spørsmålet, du Tor, hvor er gullmedaljen fra Australia tilbake i 2010? Så nei, den er vel hjemme i skuff. Hva i all verden gjør den der? Den må jo være på veggen her. Og da måtte han høre litt med Susanne om hva hun tenkte om akkurat det, men han henger i Harstad. Det er jo ganske artig at du faktisk har hengt VM-medaljen din fra Geelong i Australia her i Harstad. Det sier noe. Jeg så jo Sofie Elise var jo inne i barn der, var vel i vinter, tror jeg, tok bilder derfra. Sånn. Det er jo litt artig da. Viser at det er blest om barn, Tor. Ja, jeg vet at hun elsker å henge, Sofie Elise elsker å henge i baren min. Det setter jeg pris på. Du er alltid velkommen der. Ja, det er bra. Det er god reklame for sykkelsporten, det. Knut Erik, når var det du skjønte at den første utgaven kom til å bli en realitet? Det var 1. mars i 2013. Da sa, etter at vi hadde fått med oss de tre fylkeskommunene, så sa da Statoil ja til å være med. Mm. Og jeg kommer aldri til å glemme 13. mars i Harstad, på Harstad Kulturhus, så hadde vi pressekonferanse hvor vi annonserte at Arctic Race 2013 er en realitet. Vi har fått det til med disse samarbeidspartnerne, og vi er klart å gi full gass. For om 5 måneder så ser vi første utgave av Arctic Race. Mm. Og det har vært en lang vei dit. Og jeg må bare si at det å takke alle som har vært med og bidratt, vi har ikke vært der, har vi ikke jobbet som et stort og godt team. Men Tor, hvor viktig var din rolle da med den statusen du hadde i internasjonal sykkelsport på den tiden, med det nettverket du hadde, også selvfølgelig i tillegg ASO, hvor viktig var din rolle i forhold til da å rekruttere lag og ryttere til den første utgaven i 2013, når dette her var et helt ubeskrevet blad i sykkelsport, i en sykkelsport som på en måte liker å delta i det litt mer kjente og kanskje trauste, så de vet hva de får? Ja, nå er det kanskje feil person som blir spurt om det, men jeg tror nok jeg var viktig i form at Knut Eirik hadde en syklist i Norge som var en som på en måte løftet sport nå i Norge generelt, støttet opp rundt det, så er det ikke mye jobb jeg gjorde i sånn sett, men på en måte jeg var jo en ambassadør rundt til laget, til ryttere, for å på en måte fortelle at en, det går an å sykle sykkeløp i Nord-Norge over Arctic Circle uten på en måte å sykle på vinterdekk. Mm. Fordi at folk vet ikke, folk skjønner ikke, har du ikke vært der, så har du bare lest og du bare hørt om det. Folk, sånn, litt sånn tullete sagt, tror jo nærmest at det går isbjørner på i gaten i Tromsø. Mm. Så på en måte at en fortalte om at det her ble en opplevelse, det her blir noe unikt. Der var nok viktig, men det er alle folka bak som har gjort den og gått den lange veien. Jeg må få lov til å si innlegg at Tor, han var vel første gang i Nord-Norge i 2013 når han da syklet. Mm. Men han var med oss fra 2011, og han har jo da snakket om Nord-Norge og midnattssola, hvor vakker hun er, og fortelt hvor stor torsken er i mellom øynene, uten å hverken få den torsk, stå stor torsk, eller å ha sett midnattssola. Så det jo også kunne være med å formidle noen ting som man kanskje ikke har opplevd. Og så kan vi snakke veldig mye om reisen, men det å ha en ambassadør som Tor,
og for å være med på å bygge dette arrangementet, det har vært utrolig viktig. Og sammen med resten av Sykkel-Norge, som også har vært med på å bygge og støtte det. Så nå når jeg og Tore besøker sykkellagene ute på rent internasjonalt og fortelle og, ja, om å ta turen til Nord-Norge og Arctic Race, så er det blitt litt sånn at Tor, vi kommer og sykler dette sykkelritt til sommeren. Ja. Så det handler litt om å ha det eierskapet, og det formidler Tor selv. Tor forteller som om at kom og sykle mitt sykkelritt. Ja. Og det er jo hans, det er jo i Norge. Altså Nord-Norge er jo en del av Norge. Vi tror jo at Nord-Norge er jo en stat i staten, men det er jo ikke det. Nei. Så det der med å kunne vette at vi markedsfører Norge, og det har vi gjort fra dag 1, det er ikke Nord-Norge. Det med at vi har folk som representerer da Norge og forteller om at dette er et sykkelritt i Norge, det er med på å bygge sykkelsporten. Mm. Det er å bygge sykkelsporten i Norge og på hvordan vi skal ta den. Så jo mer vi klarer å løfte sammen, så blir totalen bedre. Ja, for jeg bare tenker på dette her med altså første utgaven er alltid litt spesielt. Når det er et internasjonalt sykkelløp på kalenderen, så er alltid lagene, som jeg nevnte, de er på en måte, de har lyst til å delta det de er vant til å delta. For da vet de hva de får. Så det var liksom dette her å Og en ting er jo liksom, vi har snakket om politikerne, det norske folken, Sykkel-Norge, å skape tro rundt arrangementet, men så skal man jo da skape tro rundt arrangementet hos deltakerne, og få såpass bra felt da, at det skaper en blest som gjør at det kan sendes over hele verden, ikke sant, med 190 land som potensielle mottakere av sykkelrittet på TV-skjermen, gjennom nettverket til ASO, arrangøren av Tour de France. Så, men det var ikke vanskelig å få lagen til å komme hit. Nei, jeg tror at det handler akkurat samme om ASO. ASO har alltid, altså Tour de France, og sånn som vi har lært dem å kjenne, så er deres profesjonalitet til å tenke sikkerhet i forhold til de som gjør sporten, nemlig sykkelistene. Og jeg tror at det hadde det stempelet med oss, at vi hadde dem som arrangør med oss også på å gjennomføre det. Det var utrolig viktig, og for det om vi hadde arrangert Tour de Andorra, når TV2 som var med oss, og vi skulle til Paris og få de med oss, så var det som at vi ble jo nesten litt sure når de sa at kanskje dere ikke kan arrangere på det nivået. Men det var jo liksom våres følelse på hva vi kunne og hva vi kunne få til. Ja. Men uten deres ekspertise og vette at de sto der, så tror jeg kanskje at lagene har vært mer skeptisk til det første rittet. Ja. Jeg tenkte på, Tor, du kjenner jo ASO godt og internasjonal sykkelsport selvfølgelig veldig godt. Hvor viktig, altså at ASO er viktig, er du ikke noe tvil om, men i hvilken grad kan ASO presse lagene til å si at, vet du hva, vi setter pris på at dere deltar. Vi arrangerer masse store sykkeløp, og vi synes at dere skal delta, og hvis ikke dere gjør det, så er vi kanskje ikke så velvillige i forhold til dere til invitasjoner i andre ritt. Kan de ha brukt en sånn vinkling for å skaffe lag dit, eller var ikke det nødvendig? Sykkel er som mange andre idretter på topp veldig politisk, sånn at til en viss grad så kan jo en så sterk arrangør som ASO, som arrangerer Tour de France, bruke det som lokkemidler. Hvis dere kommer og kjører hit, så er det større sjanse for at vi kanskje inviterer dere til, for eksempel hvis Tour de France, som alle lag i hele verden selvfølgelig ønsker å ta en del av, for det er der den store eksponeringen ligger. Men hvis du tar de største lagene i verden, så er de helt sånn sett uavhengig av ASO, og på en måte de kan ikke bli lokket eller på en måte føle seg presset på den måten. Så ASO, de blir oppfattet som en veldig seriøs aktør, en stor aktør, veldig profesjonell, ryddig, så er det klart at når de står bak det her arrangementet, så vet alle lag at nå kommer vi til ryddige former. De er med på en måte å sette litt sånn kjørereglene, så det har jo de vært viktig for Knut Eirik og alle andre, selv om det er gjengen i Norge som gjør den store jobben, men de har vært med på en måte å sette kvalitetsstempel på at det her arrangementet, det er i trygge hender. Og så har jo arrangør og alle bare gang på gang bevist at det klarer det, og det er jo det som går igjen. Det er rytterne sier, sportsdirektør, massører og mekanikere. De kommer til Arctic Race, er det så deilig, og det er så avslappet. Ofte så er det morgang i en by, og så ligger hotellet
rett ved. Så det lite transportetapper som gjør det, det som på en måte sliter på støtteapparat og ryttere. Og da får du en sånn positiv greie som går i feltet, at alle snakker bra om det arrangementet, og det er derfor det er lettere og lettere og lettere å få laget til å komme tilbake. Ja, rittet får et rykte, ikke sant? Godt eller dårlig rykte, det har alt å si. Men jeg tenker vi går litt videre. 2014-utgaven. Hjertelig velkommen til Nordkapp. Vi har fått på oss lue, for her er det frisk. Velkommen til første dag av Arctic Race. Og vi ser på bilder her nå fra Nordkapp med min far og Christian Påske. Vi kommer ikke veldig mye lenger nord i vårt flotte land, eller verden, for den saks skyld. Andre utgaven av Arctic Race of Norway, det hadde jo en bra deltakerliste når jeg ser tilbake på det. Sam Bennett, ikke sant? Grønn trøye i fjorårets Tour de France, The Kenny Quickstep-rytteren som jo vant to etapper i Tour de France i fjor. Steven Kreuzberg, som jo er en av de største sammenlagt rytterne, Jumbo Visma-rytteren, var til stede. Marcel Kittel med alle sine seire i Grand Tour i Tour de France, blant annet, la jo plutselig opp Marcel Kittel. Simon Spilak, som var en veldig god rytter, vant Schweiz rundt, blant annet. Lars-Petter Norheim, Alexander Kristoff, Thor Husov deltok igjen for andre gang. Og Sondre Holst Enger, som var et av de store norske håpene. Det der er litt sånn, det er jo litt sånn legendarisk, altså. Det å kunne se på disse bildene og liksom den lista som du nå nevner av syklister. Johan har jo helt klart vært en utrolig viktig støttespiller også fra tida av, så vi skal snakke om litt senere. Det å se at de står på Nordkapp, hvor det skal være målgang på første etappe tilbake til 2014. Og mange vil jo spørre seg hvorfor Nordkapp. Mange vil spørre seg hvorfor startet vi i Lofoten, men for oss når vi da skulle bygge etappene, så handler det om å bruke kjente punkter ute i verden. Mm. Altså Lofoten med sin vakre natur, det med å kunne ta Arctic Race til Nordkapp, som er jo top of Europa, altså du kommer ikke lenger nord i Europa enn hva du gjør akkurat der, og ikke minst da Tromsø. Hvor det skulle avsluttes da, dette året, som er Nordens Paris, som mange sier. Mm. Så det å kunne bruke disse unike plassene med å annonsere det, og vi annonserte jo på Nordkapp i januar, da var vi jo fysisk til stede oppe på Nordkapp sammen med TV2, og annonserte at målgang på første etappe og siste etappe, Nordkapp og Tromsø. Hvordan husker du det, Ritt, Thor? 2014-utgaven, året etter at du vant. Du kom hit som regjerende mester. Det var et krevende ritt opp på platået Nordkapp der, med sidevind og tøffe bakker, og det ble litt for fart for deg. Ja, det gjorde det. Jeg kom jo inn til Arctic Race i 2014 med en litt sånn usikker form, og jeg fikk jo på en måte bekreftet det på den etappen en ser Lars-Petter Norheim vinner opp til Nordkapp, at jeg var ikke 100%. Og da blir det sånn at du flytter fokus litt, og så var det var jo noen tøffe etapper, og spurtformen var ikke helt ideell, og så kjørte jeg meg litt sånn i form underveis i rittet, så jeg liksom flyttet fokus da til å prøve å vinne på siste etappen, for da visste jeg det skulle gjøres litt stas på meg, og det var liksom mitt siste sykkeløp i Norge. Erna Solberg kom og sa noen flotte ord, og så jeg bygde liksom alt opp til det, som personlig, men ellers så var det jo, som du sa, Mats, et fantastisk, det var et høyt nivå, det var mange gode, altså mange verdens beste syklister som var der, og det fikk jeg jo på en måte bekreftet underveis i rittet, at det holdt et skyhøyt nivå. Lars-Petter Norheim vant etappen da til Nordkapp fra Hammerfest. Historisk sykkelritt, nordligste punktet som noen gang på en måte har blitt, hvor det har vært en målgang i et sykkelløp på det nivået. Det har vært noen andre sykkelløp på Nordkapp forresten. Nei, det har vel ikke det, han er ikke 71 grader nord, hørte jeg på å si, men det er liksom også. Det er ikke så stort og kjent sykkelritt. Nei, det er jo ikke, dessverre ikke det, men når du snakker om kjente ting, det har nok ikke vært noen sykkelritt der oppe i hele det store, og vi vet jo at det stoppet jo å regne bare noen timer før syklisterne kom opp til Nordkapp, for det var veldig kaldt. Ja. Det var jo en vind som virkelig beit der oppe, så det var nok mange som fikk kjenne på at for det om det er august, så kan det være veldig kaldt. Og jeg husker vi startet i Hammerfest, Thor, og jeg vet ikke om du husker det så veldig godt, men Mats var jo inne på Marcel Kittel, som kom fra Tour de France med
jeg vet ikke om det var fire eller var to etappeseire. Mm. Alexander Kristoff kom jo også med to etappeseire i Tour de France. Og han vant Flandern rundt det året også. Nettopp, ja. Så det var jo liksom, du kjente at feltet var sterkt, og det var mange sprintere der som kunne gjøre det godt. Og når man rullet ut ifra Hammerfest, midt i sentrum, så var det en barnehage som satt på veien der syklisterne skulle ut, og de hadde skrevet Tour med kritt i hodet. Det stod Tour, og så var det en gutt som stod Kittel. Det var for å kunne gi litt sånn... Men det å se litt sånn hvor folk elsker å se disse syklisterne være her, starte i Hammerfest, og ønske dem god tur opp til Nordkapp. Det var et nytt spesielt øyeblikk akkurat der som det var egentlig også ellers. Og vi hadde jo med oss Kittel og Alexander Kristoff dagen før oppi et sametelt da, hvor vi da fikk Bidos servert, og jeg husker Marcel Kittel var litt usikker på om man skulle spise det eller ikke, for hva er det som er oppe i denne koppen her? Er det noe som jeg bør spise eller ikke? Og da sa Kristian, hva slo igjen? Ja, det er bare å spise, ikke å være redd for. så det var en god sånn atmosfære for at dette rittet startet. Jeg vet ikke, var du også med på det, Tor? Kanskje du også var med? Jeg tror ikke det, for jeg tror du hadde litt andre oppdrag, men... Jeg husker det, jeg ville kun ha liksom de toppsyklister. Ja, det var det stemmer. Ja, det er rett. Det er beinart. Jeg tenkte jeg skulle si, du hadde en sjanse til å si det. Ja, nei, jeg var med på noe helt annet, så det var derfor at det ikke... Men det ble en fantastisk målgang oppe på Nordkapp. Det ble på en måte legendariske sykkelbilder. Lars-Petter Norheim som fikk æren av å vinne den etappen, akkurat som Tor Husa fikk æren av å vinne første Arctic Race of Norway. Vi kan jo høre hva Lars-Petter Norheim sier om den bragden. Du har jo faktisk æren av å ha vunnet det nordligste sykkelrittet ever på proffnivå. Jeg vil vel tro at det er nordligste rittet ever uansett. Hvordan er det viktig for deg å ha fått med i karrieren, eller? Ja, det er jo klart at det er ikke noe jeg går rundt og tenker på sånn i det daglige, men leve opp til navnet mitt, Norheim, og vinne liksom et nordlig ritt, det er veldig, veldig stas det. Men først og fremst var det et veldig fint ritt å vinne, uavhengig av akkurat hvilket sted det var. Det var liksom episke kulisser og et veldig artig sykkelritt og stort å vinne på hjemmebane og måtene. Jeg fikk det til på, så er jeg stolt av. Så det var gøy. Hva tenker du på? Du fikk jo syklet mye store sykkeløp i karrieren Tour de France, blant annet du vant Ruts og Montreal, du kjørte kjempebra i klassikere som Amstel Gold Race og Liège Bastogne Liège, men hva tenker du på liksom, når du tenker på Arctic Race? Hvordan var den opplevelsen som sykkelrytter? Jeg synes det var helt fantastisk, og det vet også alle rytterne som var der også synes at det var noe helt spesielt med Arctic Race, altså stedet og liksom hvor fint og flott det er der, men ikke minst også hvor profesjonelt det ble organisert, så alt var liksom helt til fingerspissene fra A til Å, og fine løypevalg og helt rått å være med på, så det var ikke noe som liksom stod tilbake for et kjempestort ritt av de aller største, så det var veldig, veldig bra. Og først og fremst selvfølgelig kulissene. Så nå er det klart man får ikke sett alt på sykkelsett som man gjør når man sitter og ser det på TV, men som syklist også, så var det en helt spesiell opplevelse å være med der. Lars-Petter, når det er litt sånn, når man er i Norge og konkurrerer med et utenlandsk lag, så er det gjerne sånn at man er litt sånn stolt, man føler litt at man er litt sånn verdt. Men følte du at når du var liksom og konkurrerte så langt nord og helt opp til Nordkapp, følte du at det var eksotisk for deg også, selv om du var nordmann? Ja, det var det. Det var så absolutt eksotisk for min del. Altså mitt etternavn, Norheim, det stammer fra Harstad-regionen. Så jeg har litt familie og litt oppi der. Og jeg hadde aldri vært lenger nord enn Trondheim før Arctic Race. Så for min del personlig så var det veldig stas å få muligheten til å liksom, se litt på hvor jeg stammer fra. Det fikk jeg gjennom Arctic Race, men selvfølgelig, de var jo liksom mine lagkamerater også, var jo veldig gledet seg veldig til å komme opp og se i Nord-Norge og se liksom hvordan det ser ut der. Synes du det var et hardt sykkeløp, eller?
Ja, det var det. Det ikke noe sånn superhardt sykkelritt sånn profilmessig. Altså det finnes ritt som har lengre og tøffere bakke, liksom. Men for min del så husker jeg at det var et hardt sykkelritt. Og et par dager etter at jeg vant på Nordkapp, så da la jeg veldig mye krefter, så da fikk jeg i hvert fall slite med å holde den posisjonen. Så jeg husker at det var et tøft sykkelritt, ja. Det var jo lagkameraten som vant da, Steven Kreuzberg, som vant foran Alexander Kristoff. Du ble nummer tre, tappte en plass siste dagen. Det ble jo sånn sett en lagseier. Det er jo like gøy å se på utviklingen til Kreuzberg da, siden den gang. Ja, han har vært, han var jo bra da også, men han hadde jo en superutvikling i årene som kom etter det. Så det har vært kjempegøy å følge med på, så det gjelder jo andre lagkamerat man har vært på lag sammen med, og se liksom hvordan de har utviklet seg etter at man la opp selv. Det synes jeg veldig gøy å følge med på. Det var Lars-Petter Nordhaug. 2014 var jo spesielt som alle Arctic Racer egentlig er, hver eneste utgave. Nordkapp er en ting, men så var det Tromsø-etappen. Tromsø. Siste etappen. Tor Husov, du var litt inne på det. Erna Solberg var der. Det var hornmusikk. Det var tusener på tusener med mennesker. Det var finalen til Tor Husov. Det var utrolige forventninger den dagen. Du kom inn i Arctic Race det året der, hadde ikke kjempegode bein fra start, havnet litt bakpå. Du satt deg målsetting at ok, den siste etappen, den skal jeg ha. Det skal bli mitt siste punktum her hjemme i Norge på min sykkelkarriere. Det blir fantastisk omgivelse å gjøre det på. Og så kom man da, det ble en hektisk etappe. Jeg husker jeg satt og så på det. Du klinte til, brukte utfordringsegenskapene dine, dristigheten din, teknikken din. Og det så ut som du skulle vinne. Og så kom denne kula fra Stavanger. Alexander Kristoff, som jo var i kanonform i 2015. Hans beste sesong noensinne. Tross at han vant også Flandre rundt, som vi snakket om etappe i Tour de France. Det var ikke tilfeldig at han tok det, men han tok det. Og Alex kjempet jo om seier i sammendraget. Han ble nummer to sammenlagt. Steven Kreuzberg vant. Tok deg på målstreken, Thor. Og la oss få det. Hvordan var følelsen? Nei, det var jo en enorm skuffelse. Det var som du sa, Mats, at jeg bygde meg jo veldig opp til den siste etappen. Når jeg gikk i mål på Nordkapp på etappe 1, så skjønte jeg at når samme dag var over, så gjennom etappene, skjønte jeg at her klarer jeg ikke å vinne. Altså, både andre og tredje etapp var litt vanskelig, så jeg på en måte bygde alt opp til siste dagen i Tromsø. Og det er noen ganger i karrieren min som ikke klarer å få, normalt så sover jeg veldig godt, men natta før Tromsø så klarte jeg ikke sove. Jeg hadde samme dagen før når jeg vant på Champs-Élysées i 2006, så forestilte jeg meg hele scenariet hvordan jeg skulle angripe og prøve å vinne da denne etappen. Så det eneste på en måte ikke klarte å få til i forhold til hva jeg lå i senga og vei med og tenkte på, det var liksom jeg hadde tenkt å støte og akkurat over kulen, men der kom jeg litt bakpå, så jeg måtte liksom tette en liten luke, og så angrep jeg litt senere, ellers var det et perfekt scenario. Og trodde jo at jeg skulle ta det, men så kom jo da Kristoff, timet det godt, og brukte jo litt sånn slipstreamen bak meg, og han sa jo det etterkant at han tenkte at når han så jeg gikk inn i de svingene med den farta, så tenkte han, ja, kommer han ut av det på begge hjula, skal jeg også klare det? Så det var det eneste som gjorde at han turte å gå inn i den høye farta, det var at han så at jeg turte å gjøre det, og så klarte han å slå meg akkurat på målstreken. Så det var jo veldig skuffende. Jeg var ekstremt deppa, men sett i ettertid så er det jo på en måte, det er jo toppidrett. Det var noen som sa liksom, ja, man burde gi med den, men det er idrett, det er toppidrett, du skal ikke gi eller kaste bort seire. Han så den muligheten, og samtidig så var det litt sånn at det var mitt takk for meg, og så nå var det han som skulle liksom ta over neste generasjon. Troneskifte. Det er litt sånn troneskifte som ble sagt, og på en måte, jeg tror ikke ettertid, så var det riktig utfall, selv om jeg var ekstremt skuffet der da. Ja, vi kan jo høre hva Alexander Kristoff sa om den opplevelsen, for han kjente jo litt på seg han også. Her er Alexander Kristoff.
Du har fire deltakelser I Arctic Race of Norway, fire på rad fra 2014. Du har vunnet en etappe I hver deltakelse. Fem etapper faktisk, den som har vunnet flest etapper, I tillegg til en annen og fjerde plass sammenlagt. Hvordan har du opplevd Arctic Race? Jeg synes det har vært et veldig fint løp. Jeg har jo prestert bra, så da blir det jo positivt til det. Sånn sett så har du gode erfaringer, så sånn sett har jeg tenkt til så tenker jeg jo på et fint løp hvor jeg har kjørt bra. Så, alltid veldig fin natur og livlig folk og god stemning. Jeg synes ofte utlendingen og kommenterer vår. Fint det på en måte, og det jo egentlig altså, ganske trygge løyper på det, at det jo lite byen og sånn oppi Nord-Norge ikke store, så det jo lite midtrabatter og sånne ting du kan krasje I, så sånn sett det ganske avslappet og trygt for oss rytter da, på en måte med grei størrelse på veiene og lite road furniture, som vi kaller det. Mm. Så det ganske fin trening også da, oppkjøring hvis du har et litt sånn mål på slutten av sesongen? Ja, og for min del når du kjører I Norge så klarer du liksom å ta kanskje det lille ekstra for du kjører jo mot masse folk du kjenner liksom, I kontinental og trener med her hjemme så du, og de jo supermotiverte for de kjører mot proffer så de presterer kanskje litt over evna du vet at du pleier å henge med dem på trening eller kjører hjemme på dem på trening så da ser du ikke noen grunn til at de skal plutselig kjøre deg fra deg I dette løpet så da presterer kanskje du litt bedre enn en I andre løp, ikke sant? Så det blir jo litt sånn, jeg føler ofte når jeg kjører I Norge at jeg plutselig klatrer mye bedre enn jeg gjør lenge sør I Europa, på en måte. Så du blir løftet altså, når du kommer til Arctic Race? Jeg blir løftet, ja. Spesielt ja. Arctic Race eller Trofen Over for en slags skyld, men jeg kjører I Norge og du kjører mot de du trener med hjemme, så ja, så føler jeg at jeg løfter mitt nivå litt da, siden jeg vet jo at jeg henger med deg på trening, på en måte. Mm. Du nevnte publikummet eller folket der oppe, nordlendingene. Det noen sånne spesielle episoder du husker godt fra rittet? Ikke sånn en enkelt, men jeg føler sånn generelt at de klær seg mye ut, og det god stemning langs veien. Så ja, jeg husker jeg måtte ta en folkedans opp en bogang før start. Ja, du har jo sunget tidligere I Echbon Frankfurt, så det å ta litt folkedans, det kanskje ikke noen sånn stor utfordring for deg? Nei, det var det med nasjonalsangen, så nei, folkedans skal jeg klare. Du, Alex, en ting, du har jo vunnet disse fem etappene, og en av de etappene, det var I 2014, det året vant du to etapper faktisk, og da slo du Thor Hushovd I spurt. Inne I Tromsø på siste etappe. Det var liksom siste opptreden til Thor I Norge, og vi husker jo bilder av Thor som tydelig skuffet han tidligere over målstreken I Tromsø, og det ble en del sånn følelser I etterkant da, forbundet med at du slo da Thor I hans siste ritt hjemme I Norge. Burde du da ha vist storhet og så videre, og latt han få kjøre først over målstreken? Hvordan husker du den episoden der, eller den diskusjonen I etterkant? Ja, jeg husker det var jo en del som mente det, at jeg burde latt han vinne. Han var jo, har jo vært et stort forbilde for meg også, og det var jo på en måte, ja, som du sier, hans siste opptreden I Norge, men ja, han skulle jo legge opp senere det året. Problemet var jo, jeg kjempet jo om sammenlagtseierne det året. Jeg ble vel to sammenlagt, bare noen par sekunder bak, så mitt lag hadde jo jobbet for at jeg skulle prøve å vinne sammenlagt, og da kan ikke jeg bare gi fra meg bonussekunder på målstrekken, så det var jo flere interesser knyttet til det resultatet der, og jeg tapte vel to sekunder eller noe sånt I sammenlaget for å vinne det, så sånn sett så var jeg helt oppe og kjempet om å vinne sammenlagt, og da trengte jeg jo de bonussekundene jeg fikk på målstrekken der også, så det jo lett å si at jeg burde latt han vinne når jeg ikke klarte å vinne sammenlagt uansett, men det visste jo ikke jeg når jeg passerte Thor på oppløpet der, og uansett så var det et sykkeløp. Vi presterer for å vinne. Jeg og Thor var ikke lagkompiser, så vi kjørte på hvert vårt lag. Og mitt lag har ikke noe interesse for at Thor skulle vinne når de har jobbet for meg hele dagen. Så, sånn sett så tror jeg hadde gjort det samme uansett om jeg ikke hadde kjempet for samme dag I tillegg. Det var Alexander Kristoff, hva han hadde å si om den saken. Og det jo litt som du sier, og Thor, på slutten av den samtalen vi hadde før innledningen til Alex der, at sånn det.
Det var sykkelløp. Han tappte sammenlagt for Steven Kreuzberg med 4 sekunder, så han hadde jo gode grunner til å gi bon gass der på oppløpet. Men du ville si noe, Knut Eirik. Ja, det var altså det også å høre Alexander beskrive det at han jobbet for en totalseier, altså til å ha navnet sitt på troféet som han ikke har, men som Thor har, så er det forståelig. Men folk som stod langs løypa tenkte nok ikke på sammenlagt seieren. De tenkte på avskeden til Thor. Og det gjennom publikum, så var det ikke noe egentlig det at ikke Alexander skulle vinne. Men jeg tror at når du har vært en syklist som er jo ja, jeg vil si at som er den høyest rangerte syklisten vi hadde i Norge, avsluttet, og mot Arctic Race, så har han vært en viktig sånn støttespiller fra 2011 av, og vært en ambassadør å snakke om. Så folk har jo fått et forhold til Thor inni den prosessen med å bygge sykkelrittet, og ha eierskap til det. Derfor blir det også sånn at det var nesten at det ble sånn at, gjennom publikum, for det var det mot, altså, så begge delene, og det å høre Kristoff si det er veldig fint, og det er også viktig å ha en del av historien, for at du skal sykle, som Thor også sier, du skal ikke gi noe som helst. Nei. Du trener for det hver dag. Du står opp tidlig og står på og virkelig gjør det du skal gjøre for å bli en god idrettsutøver, og dette er jo også en del av det. Og så ønsker jeg også å si, jeg vet ikke om jeg faktisk har sagt dette til Thor selv, det vet jeg ikke, men det skjedde noe altså, av de som jobber i ASO, så sa de at det skjedde noe historisk i den passeringen av målstreken, for at de har aldri sett at en som blir nummer 2 og passerer målstreken har sleppt hendene fra rattet, begge hendene, og passerer det med hendene helt ned uten å holde i rattet. Å nei, de har ikke sett det før. Nei, eller styre heter det vel på sykkel. Ja, styre. Ja. Det har aldri vært skjedd. På å komme som nummer 2, bare reise seg opp før at du kommer over mållinja, slipper rattet, og bare passerer. Har aldri skjedd før. Det er en teknisk detalj, men når du sier det, så kan det stemme det. Jeg vet ikke, det som ble sagt i forhold til dem, og de hadde aldri sett det. Så jeg synes det var artig å bare kunne ta det med inn, for at det ser jeg på. Vi så på det bildet som vi så nettopp når Thor kom. Han har nok så mye syre i føttene, og når han kommer på siden der, så skjønner han at jeg har ikke noe å svare på. Altså, det var bare å reise seg opp, og jeg gjorde alt i et forsøk, og det gikk ikke helt inn. Ja, nei, det er nok et poeng det at det var nok på en måte publikum, det lokale publikum som så til de grader på en måte heia fram. Thor var på en måte ble sett på som en lokal helt. Ja. Så til tross for at han er fra Grimstad, med den historien og de på en måte den tilknytningen han har til Arctic Race. Men Thor, burde ikke du tatt med deg Alexander på en fisketur og så en middag her i Harstad, og så tatt en øl i Thors bar i Harstad etterpå, for liksom ta sett punkten på der. Ja, men det kan jo være at vi får gjøre det når han har lagt opp. Han er jo en travel mann nå, og kanskje det er sånne ting som er lettere å gjøre når han har lagt opp, så da får jeg ta med og vise skikkelig Nord-Norge, så skal jeg bygge opp navnet hans i Nord-Norge. Ja, og så kan du vise han den der pokalen hvor han ikke har navnet sitt. Ja, men Mats, jeg trodde jo også at når du snakker om å ta han til Harstad og til Thors, det er jo veldig fint, men jeg tenkte at kanskje det var at du skulle vise han, hvor mange grønne trøyer har du, Alexander? Har du en sånn gullmedalje som henger i skapet her? Og så kan jeg Thor avslutte, men jeg vet ikke, har du navnet det på kula eller ikke? Altså, jeg vet ikke hva du tenkte på. Det er masse gøy man kan gjøre når man først er sammen. Men jeg tror vi takker for oss for første programmet i denne serien av programmer om Arctic Race of Norway. Takk for at du er med, Thor, på video. Takk for ditt innblikk og dine perspektiver. Takk til Knut Eirik, rittdirektøren, og takk for at du fulgte med på programmet.